Dette, hvordan bygger vi gode lokalsamfunn i hele landet? Hvordan legger vi til rette for gode bokvaliteter, arbeidsplasser og gode tjenester nær folk? Jo, det sørger vi best for, som denne viktige resolusjonen beskriver, når vedtak fattes nærmest der folk bor, og gjennom liten grad av statlig overstyring. Det er god lokalkunnskap og godt samspill mellom kommune, næringsliv og frivillighet som er den beste forutsetningen for å få til gode løsninger lokalt. I dag opplever imidlertid norske kommuner stor grad av statlig overstyring. Mange kommuner får i liten grad lov til å utvikle sine bygder, byer og tettsteder, med utgangspunkt til eget særpreg og egne fortrinn. Det er bygd opp et omfattende byråkrati gjennom statsforvaltere, direktorater og deres underliggende regionale etater, som har sitt formelle ansvar knyttet til kontroll og tilsyn, men som i tillegg har gitt selvstendige forvaltningsfunksjoner som griper inn i det styringsansvar som er gitt til folkevalgte i fylke og kommune. Et byråkrati som i mange henseende blir handlingslammet til å gjøre gode helhetlige vurderinger, fordi etatene forvalter smale sektorområder og har manglende myndighet til å veie ulike hensyn opp mot hverandre for å finne de beste lokale løsningene. Det være seg i miljøpolitikken, landbrukspolitikken eller arealpolitikken. Når Senterpartiet kommer i regjering etter høstens valg, er vi nødt til å gjøre noe med dette. Vi må sørge for å begrense den myndighet som i dag tilligger den regionale stat, og overføre oppgaver til fylker og kommuner, og statsforvalteren bør samtidig rendyrkes som kontroll- og tilsynsorgan. Beslutninger som krever politisk skjønn må i fremtiden utøves av folkevalgte med lokal kunnskap, som står i til ansvar for velgerne. Ikke av smalspektra statlige ansatte som oppleves å være utenfor demokratisk kontroll. Slik skal vi utvikle vårt folkestyre, og slik skal vi bygge gode lokalsamfunn. Jeg vil avslutningsvis, og i tråd med dette, be om at endringsforslaget fremmet av Ole André Myhrvold stemmes over. Takk.